Du trenger ikke ljuge. Jeg vet godt hvor du er, din jævla hore. Hei. Du, jeg blir litt senere i dag, for jeg tenkte jeg skulle ta en tur innom trening etter jobb. Ok. Ha det. Tror han begynner å skjønne noe. Det er nesten på tide. Jeg vet du ikke liker å snakke om det, men jeg spør likevel. Flere av dine bøker er jo blitt trukket fra markedet fordi de er kommet til å ligne litt for mye på virkelige hendelser. Jeg kan forsikre deg om at det er bare tilfeldig. Jeg skriver riktignok forferdelige historier, men uansett hvor mye jeg overdriver, så skjer det like forferdelige ting i virkeligheten. Ja, men noen har jo mest i spøk selvsagt. Sammenlignet deg med en person i en Stephen King-bok som kan få det han skriver til å bli virkelighet? Ja, jeg kan nok dessverre ikke det, men jeg skulle ønske det av og til. Det innrømmer jeg.
Hvor du? Jeg på trening, men jeg kommer hjem snart. Du trenger ikke ljuge. Jeg vet godt hvor du din jævla hore.